Ok, da er jeg veldig glad for å ønske velkommen tilbake til dere som er her i Arkitekturmuseet, og de av dere som blir med oss nå på strømmen på Facebook og YouTube. Og for de som er nye, så heter jeg Joakim Skaja. Jeg er kurator og arkitekt. Og jobber med samtidsarkitektur her på Nasjonalmuseet. Og så skal jeg gi en liten sånn innledning nå, så kommer vi til samtalen. Og jeg tenker liksom å begynne med å si at jeg ikke er noen ekspert på samisk arkitektur, så jeg stiller liksom i samtalen, ikke som ekspert, men med en interesse. Og det er en interesse for samisk arkitektur som ble vekket nå i vår på en veldig fin tur. Vi hadde noen av oss fra Nasjonalmuseet til Sápmi. Der jeg kanskje for første gang fikk se samiske konstruksjoner og arkitektur på nært hold. Og spesielt i en gamme som jeg aldri har vært i før, så opplevde jeg en veldig sånn sjelden romlig opplevelse der materialer, lukt, konstruksjon og på en måte den orden som er i en gamme ga meg en veldig sånn overraskende og veldig vakker effekt. Så det er liksom en sånn type interesse for den samiske arkitekturen at jeg kom inn i denne samtalen her i dag. Og sammen med meg så har jeg Thea Hartmann, som er landskapsarkitekt og teamleader på Snøhetta her i Oslo. Og det er veldig, veldig bra at du kan være med, Thea, for vi skal snakke ganske mye i dag om et prosjekt som Snøhetta har gjort i samarbeid med Joar. Og samtidig så tror jeg at det der i en sånn samtale om hva en samisk arkitektur kan være, så er jo det der landskapsperspektivet der bygget som sånn objekt kanskje blir mindre viktig. Og kanskje at man liksom kan tenke på arkitektur på en annen måte i et landskap. Og det gjelder liksom både i Sápmi, men også i hele den norske arkitekturpraksisen. Og så er vi utrolig glad for at Johan Ango er her. Og gratulerer igjen med en utrolig fin og interessant utstilling som vi sitter midt inne i. Og jeg trenger kanskje ikke introdusere Joar, så regner med at dere alle kjenner han. Men jeg tenkte bare skulle si første gangen jeg traff Joar, eller liksom oppdaget Joar, da var han arkitekt i det som er et fellesskapsprosjekt for tette byen, som han driver sammen med Øystein Talerås og Håvard Arnoff. Og det var sånn at dere bygget et tre midt i et hus i et tre midt inne i byen, rett nær der som jeg satt og jobbet på den tiden. Og det kjente ikke dere i det hele tatt, men var veldig interessert i det prosjektet da. Og jeg har siden selvfølgelig møtt deg når du gjorde ambassaden for romfolk på Tullinløkka. Og har på en måte synes at det arbeidet i grensland mellom arkitektur, eller kanskje yttergrensen av hva arkitektur kan være, det synes jeg er veldig interessant å følge. Og så har jo du liksom kanskje de siste årene med deltakelse i dokumenter og store utstillinger, blant annet på Festspillene i Bergen, flyttet litt inn i gallerirommet, og kanskje blitt mer kunstner. Så hvis det er sånn agenda i dag, da, så er jo en ting, og kanskje med hele utstillingen også, å dra deg liksom litt tilbake til arkitektene. Og jeg synes jo denne utstillingen er veldig interessant, fordi den kan ses på forskjellige måter. Den kan ses på som en kunstutstilling, men den kan jo også ses på som en form for et arkitekturprosjekt. Og så kan den også ses på som en ressurs. En ressurs som det bibliotek, sånn som man kan tenke seg et bibliotek, i form ikke bare av bøker, men også av objekter og ideer og materialiteter, måter å sette ting sammen på, som for meg er liksom sånn jeg tenker på hva Girigompi kan være. Og det tenker jeg liksom er en sånn annen tanke jeg har om liksom samtale om hva en samisk arkitektur kan være, at alt liksom det vi ser, hele den totaliteten av det som Girigompi inneholder,
kan være et slags utgangspunkt for en diskusjon om, om samtidsarkitektur. Så det vi har tenkt nå liksom en litt uformell samtale, for tross alt jeg sitter her og leser nå, der vi diskuterer forholdet mellom samtidsarkitektur og, og samisk arkitektur. Og så er vi interessert i hva som skjer når på en måte den norske altså den norske staten eller arkitekter som ikke er samer bygger i Sápmi. Men vi også interessert i hvordan den samiske arkitekturen kan være et forbilde eller kanskje en prototyp for den mer sånn generelle samtidsarkitekturen og byggeskikken i den tiden som vi lever i, der liksom ressurser, naturforvaltning og fellesskap er veldig viktige problemstillinger. Og da tenker jeg liksom på samisk arkitektur, ja, liksom som jeg sa da, i sånn som han blir vist her i Igirigumpi, en arkitektur som spenner mellom den tradisjonelle samiske arkitekturen, nåtidens samiske kultur, levemåter og måter å bygge på, men også liksom globale diskusjoner som handler om territorier og landskap, ressurser, nomadisme, det vernakulære og urinvånerne sine byggeskikker. Ja. Og så skal vi begynne den samtalen med å snakke om et prosjekt som som er på en måte det siste store statlige prosjektet i Sápmi. Det det som heter Beivvás, som er samisk nasjonalteater og samisk videregående skole. Og det er et prosjekt som som er veldig interessant på mange måter, både liksom prosessen og hvordan man har jobbet med det og, og hvordan det har blitt da. Og det er et prosjekt som dere i Snøta har gjort sammen med Johan Nango og 70 grader nord, som også er her, og noen flere, det må dere kanskje si. Der dere vant nå i sommer en konkurranse om å få bygge dette bygget. Så da tenkte jeg at jeg skulle spørre dere om dere kunne fortelle litt om, om prosjektet. Kanskje du kan begynne med å fortelle litt om bakgrunnen og hvordan dette kom til og hvordan det passer inn i en sånn historie av, av sånne typer prosjekter. Altså, først og fremst er jo det, det er jo et altså, teaterbygge til Beivvás. Vårt nasjonalteater er jo et bygg som vi i det samiske samfunnet har snakket om og kjempet for i 30-40 år allerede. Så har liksom, det har vært mange diskusjoner omkring det bygget, og, og det har også vært tegnet noen forslag tidligere. Blant annet der, Ole Henrik Einjord som sitter her tegnet på eget initiativ et slags sånn, en visualisering, en slags sånn, et forslag til hvordan et sånt bygg kan se ut. Så når det da ble bestemt at, at det her bygget skulle opp og stå, og at det skulle samlokaliseres med samisk videregående i Kautokeino, så var jeg veldig, veldig glad for at det skulle skje, og tenkte på en måte at det er jo kanskje, på mange måter så er det to institusjoner som er veldig, veldig viktige for et for den liksom for bygda Kautokeino, for Indre Finnmark, det stedet hvor kanskje liksom den reindriftssamiske kulturen lever i aller sterkest da. Det er to veldig viktige institusjoner som representerer på mange måter hjertet av Sápmi da, tenker jeg. Det er sånn, vi har et teater, nasjonalteater, og så har vi også en videregående skole i Kautokeino som har tre veldig spesielle linjer. Den har reindriftsskole, og den har dwedji, altså samisk håndverklinje. Og den har også en sånn arktisk matlinje som er veldig spennende. Og alle de tre linjene de forholder seg egentlig til reindrifta. Og det er ganske spesielt. Så jeg ble supergira på, og det er et ganske spennende program også da, egentlig. Mm. Liksom kombinere en teaterscene med en videregående skole. Og det tenker jeg i seg selv var en spennende arkitekturoppgave da. Så jeg har fulgt med, når det da ble utlyst en konkurranse, prekvalifisert konkurranse, så
så hade jag allerede länge snackat med Gisle som driver 70 grader nord I Tromsø om att det här var något jag hade ett sykt lust att vara på. Men jag visste ju att jag har ingen chans till att liksom sätta I stand något team som kan kvalificera sig I sån prekvalificerad konkurrens. Där är det liksom erfaring och stor skala som på något sätt definierar vem som blir inviterad till att vara med då. Så jag tog en telefon till Gisle som igen tog kontakt med Snøhetta. Och det blev etablerat också en entreprenör Econor I Tromsø. En entreprenör som håller till I Nord då. Och vi sendte in eller dem egentligen då. Jag gjorde ju också med I den fasen. Sendte in ett önske om att bli prekvalificerad. Ja. Ja, och så var vi blev vi då ett av de var det fyra eller fem, var fem. Var fem team som blev då inviterade till att göra ett konkurrensförslag. Och det var då var det som att det med på en måte representation fra lokal liksom Sápmi eller lokalsamfunnet var liksom en del av den av utlysningen eller det staten önskat sig eller var det nog dere tänkte på något Nej alltså det stod ju det var ju ett tror jag var ett krav till den gruppa som blev satt samman att det skulle vara kompetens på samisk kultur da. Så det var ju egentligen min roll då. Ja. Ja. Det var väldigt bra. Jag tror ju inte att det hade varit omöjligt att göra ett sånt projekt ordentligt utan att ha det. Det jo helt avgjørende. Ja. Absolutt. Så. Ja, for du sa det til vi snakket sammen en annen dag, at liksom det der, at du synes det var liksom spesielt å komme dit og liksom, kanskje du sa på en måte at man, nå den moderne arkitektur, altså man oppdager liksom I samtaler med de som der, og du kan få si det selv, hvordan man opplever liksom det å være arkitekt der oppe kanskje, eller hvordan... Ja, eller alltså jag hade aldrig varit I Kautokeino förr. Jag har bara varit på kysten uppover I Norge och Joar tog ju oss på en intensiv var det kort införing I landskap och folk och kultur I Kautokeino, hvor vi mötte folk som lagde väldigt bra mat av lokala råvaror och vi fick rymme reinstyrkjøring och lassokasting och vi fick inte minst snackat med teaterchefen och varit på teater och sett prøvde å förstå sett hur de hade rigget till föreställning. Vi var ju snackat med videregående skolan och det Og vi opplevde jo landskapet der, jeg vil si, det jo et ekstremt åpent landskap, og spredt, og himmelen utrolig viktig. altså, den der hele tiden. Og utsikten over til det andre, til de to ørene, som du ikke vet hva jeg heter, jeg ikke kan samisk navn, jeg husker ikke. Veljatjat. Ja, som et sånt fjell som utrolig, som det syns fra overalt, og det gjør at landskap og horisonten, og også sånn, alle sånne tradisjonelle strukturer som settes opp jo veldig små strukturer som innordner seg landskapet. Mm. Så når det kommer da store, nye strukturer inn I landskapet som bryter veldig med det formspråket, så blir det jo veldig synlig. Mm. Og jeg opplevde jo at på en del av de jeg snakket med, at det var liksom litt for fremmed. Da. Mm. Og det var en veldig... For meg var det litt sånn åpenbaring, holdt jeg på å si, og se hvor truende det kan være da, med et veldig, veldig, et formspråk som veldig fjernt fra den kulturen. Ja. Så det synes jeg var en veldig viktig tur, ekstremt. Og det gjorde jo at man får liksom, ja, veldig respekt da, når man skal tegne ja. I det landskapet, for det jo... Vårt hovedmål jo at det skal, på en måte, skal jo elskes av de som skal bruke bygget og eie det. Ja. Og da må man jo ikke prøve å tegne noe som folk kan akseptere, da, for det jo et ekstremt stort program. Så det liksom noe med å prøve, ok, men da må man prøve å holde seg til horisontaliteten, da, og prøve å liksom la himmelen være der. Fjernvirkningen blir veldig viktig. Prøve å forstå liksom, ritualene, da, som veldig viktig. Så det...
Det synes jeg var en kjempefin inngangsvinkel til det, da. Ja. Det en sånn respekt for det stedet man kommer til, kanskje? Som, respekt og nysgjerrighet, kanskje? Ja, ja. Vi snakket litt om det i innledningen. Altså, ja. Man må på en måte være veldig sånn... Det veldig sånn takknemlig for det teamet som ble satt sammen. Jeg var ikke sjef for å sette sammen det teamet, men det, det jo en veldig sånn fin samling av veldig nysgjerrige mennesker. Mm. Og det tror jeg veldig viktig når du skal inn og tegne noe for noe... Ja. Mm. Jeg tenkte litt tilbake på det. Det var utrolig. Jeg tror det var et det var et sånn konstruktivt sted å starte det prosjektet på. Men selv om det ble en kort reise, så, og det var jo det var midt i koronakrisen, så vi måtte liksom bite tennene sammen, eller lukke øynene og hoppe i det og håpe at det gikk bra. Det gjorde det jo. Men den korte, intense turen tror jeg var en sånn... Det ga liksom en sånn, et sånt virkelig, et sånt riktig, liksom kontekstuelt samlende utgangspunkt da. Bare stå på den tomta, som jo er, det er jo Kautokeinos vakreste tomt, som ligger liksom helt i, som et sånt fondmotiv, det første du ser når du kommer kjørende fra Alta, langs Riksveien. Og det, ja, så det en, det var et bra valg, tror jeg. Kanskje dere kan... For det, nå er dette et prosjekt som er, det er akkurat ferdig med konkurransen, og liksom, man holder på å jobbe videre med det. Så vi tenkte kanskje at, på en måte tenkte vi at liksom bildene blir litt sånn, det blir nesten litt sånn rart. Hvis det er et sånt konkurransebilde, så de er sånn litt sånn umiddelbare, og så bare blir det for, litt fort utdatert også. Så kanskje dere kunne liksom fortelle litt om bygget, hvordan det ser ut, og hvordan det, liksom både det der, relasjon til landskapet, men også rommene inni og hvordan dere liksom har satt sammen. Du vil jeg? Jeg tror jo, altså, jeg har jo gjort en sånn, studie av den institusjonsarkitekturen som er bygd til nå i samisk arkitektur i både Norge, Sverige og Finland. Og jeg tenker jo at vi begynte vel egentlig litt med en sånn diskusjon hvor jeg liksom presenterte litt ting som var gjort, og det er jo for eksempel ganske mange bygg, inkludert sametinget på norsk side, da, som tar veldig sånn, ganske sånne enkle og tydelige referanser til samisk byggeskikk og lavvoen spesielt. Da. Så det finnes liksom ganske mange bygninger som egentlig er, som på en ganske enkel måte bruker lavvoen som referanse og kopierer liksom lavvoformen inn i en ganske stor form. Og det er jo en ting som jeg snakker om ganske mye når jeg snakker om de her tingene her. Da. Altså det som jeg kaller for kjempelavvoen, og flere andre har snakket om det selvfølgelig. Men jeg tenker at på mange måter så har de vært veldig viktige i fremveksten av samisk arkitektur, fordi de er liksom territoriale markører i å vise at vi er samefolk som er her, og vi finnes her, og vi har våre egne bygninger og en eksisterende kultur. Men det er også fra et sånn arkitektonisk ståsted, da, så er det kanskje en litt sånn... Ja, det blir etter hvert ganske begrensende da, og en liksom, kanskje en liksom vel enkel måte å bruke referanser og symbolikk på. Så det var jo... Samtidig så har det jo vært en viktig referanse for oss. Det er det som er morsomt da. Det har jo det. Altså den synlige konstruksjonen og den duken rundt. Vi har jo prøvd å samle disse to institusjonene. Det er jo to institusjoner som skal... samarbeide under ett tak, ikke sant? Under en duk. Så den har jo vært det, og vi har liksom jobbet med, men vi har kanskje dekonstruert den litt, da. Ja, det var jo kanskje en av de første tingene vi snakket om, også, da. Ja. Altså at i stedet for å velge liksom kanskje en referanse, at vi kunne liksom bake inn mange anekdoter, mange liksom små fortellinger som liksom kunne på mange ulike måter vise at bygget her var satt i en samisk kontekst, og at det var et samisk bygge. Jeg synes det har vært veldig sånn, eller det var veldig fint. Vi var jo satt jo og spiste middag i en sånn, eller lunsj i en sånn, i en lavo, og snakket om på en måte det ildplassen Arran i midten, og de steinene rundt, og det å kunne jobbe med på en måte det samlende stedet da, men kanskje ha det liksom, tok ut i forplassen og, altså det å for oss som ikke kjenner samisk kultur, så nå kjenner jeg heldigvis litt bedre, så var det jo veldig fint sted å begynne. Og så selvfølgelig skulle vi ikke lage akkurat sammen, men altså, denne forståelsen av intimitet eller samlingspunkt og stokkene inni, og det er jo utrolig mye man kan, som er veldig sånn fint naturlig å ta videre. Så jeg synes det var en utrolig
fint å ha lavoen med I prosjektet, ja. Selv om vi ikke lagde en giant lavo. ja, jeg tror også at det veldig mange av de som som skal bruke bygget også setter veldig pris på de referansene. Ja. Og det jo, for eksempel så har vi et inngangsparti som liksom trukket ned nesten som en, ja. Som en slags som en sånn duk-element I litt stor skala da. Men den liksom, når vi har sendt inn konkurranseforslaget, så beskrev vi jo det ganske sånn ettertrykkelig og ga det ganske mye plass ja. Da, til sånn her var det noen sånne referanser I forhold til det med å gå inn under en duk og komme inn I et trygt rom på den store kalle vidda. Og så har vi også et en sånn repenreig I et slags takvindu som veldig sånn sentralt I det høyeste punktet I bygget som ja. Selvfølgelig illuderer røykhullet I en lavo. Så det jo mange sånne små ting som... Men det jo... Jeg tenker det jo ekstremt viktig å ha deg I prosjektet, ja. Ikke sant? Ja. Vi hadde jo ikke turt, tror jeg, å være så... Eller det hadde blitt mye vanskeligere. Det utrolig sånn... fantastisk å kunne ha en løpende dialog og si dette på en måte innenfor for det jo når du tegner noe som skal brukes av en annen kultur så man jo innmari redd for å tråkke noen på tærne eller banalisere noe som på en måte så gammelt og så innarbeidet og, så det synes jeg var utrolig fint at jeg liksom hele tiden kunne sjekke med deg da. Det innenfor rett og slett ja. Jeg synes det var veldig interessant å se at det der for man kunne jo tenkt seg at man liksom ville gjøre veldig sånn for det at man så på samme ting, og så ville man gjøre veldig motsatt. Man liksom ikke skulle ha det, på en måte. At man bare skulle gjøre noe... Det de der sporene, det samiske, liksom forsvant. På en altså, sånn ville... Kanskje det man tenker at man... Kanskje det man gjorde på 60-tallet, at man bygget liksom bare en betong... Ja, alle skissene vi har fått av alle brukere, ikke sant? Som skal forklare hvordan kjøkkenet skal organiseres, som skal forklare alt er rundt. Altså, alle håndtegninger, alt er... Det ville, det ville jo vært helt sånn, tenker jeg da, utrolig trist å ikke ha det med, på en måte. Det var liksom, jeg vet ikke hva du tenker. Ja, jeg totalt enig med det. Ja. Det blir litt sånn, ja, men jeg synes det superinteressant da, men det kanskje den der, det jo kanskje gjennom en sånn dialog da, kanskje den nysgjerrigheten, at det der, at da kan man liksom gjøre det på en litt annen måte enn, enn man har gjort før, eller... Jeg vet, så jeg skal jo ikke... Jeg har jo tenkt mye på... Vi var jo også besøkt samme ting, og jeg synes jo... Noe av det som det som veldig fint jo at man opplever... Altså, en ting jo den formen, men den der overgangen fra ut og inne, og sånn som jeg vet Sten Halvorsen opptatt av, opplever man ganske sånn konkret der, at det liksom litt direkte, og det et eller annet med... Så det jo noe veldig fint med det også, da. Men jeg... jeg synes den veldig fin den tanken om at liksom, I en sånn dialog så kan man plutselig få lov til å bruke alle symbolene. Da. Så det sånn, det åpner liksom opp veldig hva man kan gjøre. Det som kult her at det landskapet skal brukes I undervisningen. Ja. Så det landskapet handler jo ikke bare om å være vidda. Altså, vi har jo delt, bygget jo delt inn I tre fløyer som skaper tre ulike uterom. Så det ene uterommet jobber vi jo veldig med å... ikke gjøre noe med, sånn at fjernvirkningen fint, men her skal jo være villrein, ikke sant, utenfor døra, du skal drive med dorski utenfor, altså ja. Dette blir, det jo veldig annerledes fra Sametinget, og som egentlig veldig fint også, det skal være sånn, veldig sånn brukslandskap da. Ja, for jeg leste beskrivelsen, så det jo både sånn, det virker som det både noen tanker om å ta inn litt sånn at man kan bygge ting litt selv opp mot og inn I bygget, men også, også det med å dekorere på en eller annen måte, eller kan du si litt om? Ja, så vi har jo også, det jo ganske fantastisk program, altså vi har jo et reinslakteri I bygget. Mm. Så I nordenden av bygget så har vi liksom tatt inn, laget et stort reingjerde hvor det faktisk mulig å drive små enheter fra flokker direkte inn I bygget. Ja. Det et samlingsgjerde, og det jo ganske spesielt og egentlig ganske kult å få lov å jobbe med som arkitekt da, og liksom eksponere noe som så spesielt I et bygg og gi det en plass, og det har fått en ganske prominent plass, og det kommer også til å bli en del av det estetiske uttrykket I utområdet som ganske markant og annerledes ja. Jeg bare ser litt på klokken underveis her. Jeg tror kanskje vi skal liksom gå litt videre til å snakke om hva en sånn samisk arkitektur kan være da. Men først så tenkte jeg liksom, hvis det noen som har lyst til å kommentere eller si noe. Jeg vet ikke om Gisle eller Ola har lyst til å ta ordet eller... Ingen? Vi har... det I hvert fall rom for det nå, da. Hvis ikke så går vi videre. Men jeg tenkte...
ikke, det greit, altså, jeg ser rundt som det var noe annet. Det supert. Det som på en måte er liksom agendaen I kveld jo, på en måte, du kan si at dette Beivar ikke jo på en måte en sånn svar på en arkitektur som liksom litt tettere på det samiske. Og så har vi jo liksom en sånn, jeg har liksom tenkt på denne utstillingen, sant, som på en måte handler om samisk arkitektur bibliotek. Og som på en måte sier at dette samisk arkitektur. Og så tenker jeg at Beivars kan liksom være en start på en sånn diskusjon om hva en samisk arkitektur skal være. En arkitektur som liksom tar opp I seg all den her informasjonen som ligger I dette prosjektet. Da. Tenker jeg jo liksom på en måte en sånn statement. Og så har jeg liksom tenkt at man kan se dette prosjektet I en sånn litt mer sånn norsk arkitekturisk kontekst. Der vi på en måte fikk jo modernismen liksom på etter altså på begynnelsen altså sånn på 30-tallet eller 20-tallet. Men veldig ofte så har jo norsk arkitektur I møte med modernismen, liksom den internasjonale modernismen og internasjonal stilen vendt seg til den vernakulære arkitekturen som reaksjon, liksom til bondearkitekturen først og fremst, sant? At man fikk tidlig liksom på 30-tallet liksom den type reaksjoner man begynte å tegne med saltak og begynte å referere til sånn eldre norsk arkitektur og sant og det samme på I etterkrigstiden og selvfølgelig veldig kjent på 90-tallet 80- og 90-tallet sikkert med Christian Oberg Schultz og liksom ideen om stedstapet og stedsidentiteten. Sant? Det jo litt samme at man liksom føler at man I det moderne så mister man kontakten med et sted. Men da har vi jo veldig ofte vendt oss til bondearkitekturen. Sant? Vi har liksom sagt, ok, når vi lost I verden, sant, så må vi til Gudbrandsdalen for å finne liksom kjernen I hva arkitektur skal være I Norge. Så har jeg liksom tenkt sånn, ok, men nå vi jo også litt lost I, sant, at vi liksom I en slags krise. Og så har jeg en sånn idé da om at den samiske arkitekturen har noe sånn masse ved seg da, som kan være nyttig for liksom en moderne en samtidsarkitektur I Norge. Så det liksom et nytt forslag, at vi kan vende oss til det samiske, liksom utarbeide en ny stedspraksis da. Så det tenkte vi liksom kunne snakke litt om nå da. Og da det egentlig kanskje sånn først til deg, Joa, kanskje du kan si litt om det med samisk arkitektur, hva du legger I det og hva du tenker at det. Ja, altså, jeg jo, som det står I plakaten og innledningen til prosjektet her, så jeg jo liksom, jeg jo først og fremst interessert I å lage en form for plattform for at begrepet skal få lov til å eksistere da. Ja, for at det skal få være naturlig å snakke om det. For at det ikke skal være noe som liksom blir på en måte skrevet ut av historien fordi det så marginalt. Ja, ja. Og at det kan være samtidig, ikke minst da. Mm. Ikke bare handle om en slags sånn byggeskikk og en sånn folkloristisk historisert arkitekturtypologi. Så det jo den viktigste sånn, dimensjonen, synes jeg da. Først at det liksom, jeg ikke så interessert I liksom, å sitte her og si, selv om jeg selvfølgelig har 1000 tanker om hva samisk arkitektur så synes jeg at det skal være en sånn levendighet I det, og det skal også være en slags sånn generøs type levendighet rundt diskusjonen. Og det er ikke bare et samisk anliggende å snakke om hva samisk arkitektur. Jeg tror det like så mye et norskt anliggende. Ja, ja. At vi skal være liksom, I en slags sånn fellesskap rundt en sånn type diskusjon. Så det jo veldig viktig. Men så, samtidig så det jo noen sånne, kanskje noen sånne dimensjoner rundt det samiske bygdemiljøet og arkitekturen som jeg tiltrekkes veldig av, og som jeg synes har noen sånne verdier I seg som jeg tror vi kan lære veldig mye av I sånn samtidig perspektiv. Og det for eksempel det som handler om skikkelig sånn pragmatisk bruk av ressursmaterial og landskap, som du finner veldig ofte I reindrift, da, hvor det liksom en sånn
ja, det sånn en form for ressursøkonomisk en slags verdisyn da, ja. hvor alt skal brukes. Så du ser for eksempel på hvordan reindriften tradisjonelt har brukt materialet den produserer, rein. Så det ganske ja. Interessant hvordan det som har blitt, det som utviklet, det finnes fortsatt egne liksom fagområder. Altså, du har doji, du har mat, du har liksom du bruker alt på dyret da. Altså, ja. Sånne der type ting som på mange måter kanskje fra utsida høres ut som en klisjé, men det faktisk ikke det. Det veldig sånn i levende livet da. Så det synes jeg veldig interessant. Også hvordan liksom utmarka i mange av de samiske områdene liksom fortsatt forvaltes da, hvor man tar ut skog og man som høster av naturen på liksom en slags sånn skånsom, bærekraftig måte. Det synes jeg, det tror jeg tror arkitekturen og måten arkitekturen forholder seg til materialer og ressurser på har mange forbilder å hente der da, eller å strekke seg etter eller la seg inspirere av om ikke annet. Jeg tror det helt riktig å tenke. Altså, det liksom to ting på en måte. Den ene siden så kan du si, ok, det liksom ting ved den, altså ved den samiske kultur og byggeskikk og sånn, som er utrolig inspirerende. Men det er det jeg synes det er så fint med dette biblioteket, at det er liksom noe annet. Altså, man kunne jo, det er mye mer åpent, liksom. Mye mer sånn, altså det inneholder mye mer enn det. Mye som liksom går langt utover, liksom en sånn litt altså en sånn når man altså når man det er ikke liksom sånn at man har liksom har reist til Sápmi og tatt med seg noe ned her og sagt dette er liksom det samiske, men det er jo mye mer, kanskje mye mer globalt også enn liksom en sånn ja, i hvert fall en stav og laft for eksempel altså, så det synes jeg er ganske interessant. Det er veldig sånn fleksibelt og åpent da, ja. Du kan sette det sammen på nye måter, men allikevel så har det en sterk identitet i seg. Vi snakket jo veldig mye om dette faktisk på møtet i stad i forhold til samiske kunstnere som på en måte bygger på tradisjon. Men jeg synes jo, eller i hvert fall sånn, utenifra, da, det som jeg liksom, ikke imponert meg, men som satt med meg etter å ha besøkt den videregående skolen og Dodgy-linja, og det er på en måte den der anerkjennelsen av at kultur og kunsthåndverk er utrolig viktig for livskvaliteten til et helt samfunn. Og at det var på en måte en sånn felles enighet om det. Ja. Det tror jeg liksom, det har vi mye å lære av, fordi det tror jeg er utrolig viktig. Ja. Og på en måte den åpenheten for detaljrikdom og kunsthåndverk og liksom synlige spor der vi har vært den tror jeg man kan lære mye av da. Ja, det ser man jo egentlig også litt i det prosjektet her også. Altså, Dodgy er liksom det mest samiske som finnes. Det er et ord som det er ikke rettferdig å oversette det her direkte til kunsthåndverk. Dodgy er egentlig mye mer det er mye mer nærmere kunst. Det handler mye mer om liksom livsverdier og tilhørighet egentlig da. På en måte som jeg tror arkitekturen kan hente veldig mye inspirasjon ifra. Jeg er veldig interessert i liksom, eller ser for meg en slags sånn framtidig samisk arkitektur som kanskje har litt av de samme verdiene som Dodgy, hvor vi liksom kan dra linjer gjennom håndverk, gjennom materialpraksiser og liksom, ja, kjenne oss igjen i et landskap. Sånne type ting, kanskje det høres litt sånn romantiserende ut, men det er noe som er utrolig viktig da, i det her diskusjonen om identitet og tilhørighet som jeg tror vi må gi plass til. Ja. Som det sa, i denne diskusjonen så må man gi plass til det, det synes jeg er spennende. Det er veldig spennende inn i et statsbyggprosjekt, tenker jeg. Altså, sånn, og på en måte inn i en tradisjon hvor ting har blitt veldig industrialisert. Så det er på en måte en sånn aktiv diskusjon som man må ha gjennom hele prosjektet. Det er veldig viktig. Og som er liksom, ja, det blir det er liksom, det snakket vi litt om sånn moderne modernisme. Jeg er ikke noe ekspert på det, men jeg tenkte sånn at når vi var oppe i Kautokeino, tenkte jeg at det har vært ganske smart. Altså, når det kommer til skuter og sånn, så er det topp teknologi. Men når det kommer til ting som er viktige, at faktisk ikke
ikke teknologisert, da, så har det ikke gjort det. Altså, man har på en måte ikke, det ikke man ikke har fått med seg. Det bare at man har tatt et bevisst valg, og det synes jeg har respekt for. Det interessant. Det jo litt det som han Cornelius har snakket om. At, og det tenker jeg, altså jeg synes ikke det romantiserende, men det synes jeg veldig interessant, det jo det at kanskje kategorien annerledes, sant? Og det der jeg tror at man, altså jeg tror jo kanskje i liksom en sånn generell både kanskje i samfunnet og samfunnsarkitekturen, så kategorien ganske sånn låst da. Så det jo der, sant, det jo der man kan liksom, altså man kan ta med seg ting der på en måte, for eksempel det med kunst og håndverk, liksom at vi, sant, vi kommer jo, jeg kommer jo fra et museum der det liksom to forskjellige etasjer, liksom, sant? Så det jo en sånn at man kan ha liksom en annen type anerkjennelse for kultur og operere med andre kategorier. Det tror jeg ganske sånn det i hvert fall noe, det liksom noe jeg ser i dette verket her vi sitter i og liksom i den praksisen som jeg tror ganske som jeg tror kan være veldig fruktbar i liksom i ja. Tror jeg. Ja, det kan ligne noe sånn potensial i det. Ja, ja. Ja, for det jeg har tenkt at det en sånn altså det der, ja, det som kaller nu, altså at det liksom hvis det noe som på en måte en, noen sånn type potensial i det i den samiske i samisk arkitektur da, så tenker jeg at, ok, det liksom ene er kanskje det med ressurser og sånn sier og landskap, så tror jeg kanskje det siste er en sånn dialog med kulturen da. Altså en annen måte å snakke om identitet på. Og det som er interessant med det er at det er jo ikke en ting er jo at man trenger det når man skal være i Kautokeino og bygge noe, sant? Men man trenger det jo også i Bergen og i liksom i Halden, sant? Det, altså en sånn, det tror jeg som arkitekter kanskje man glemmer litt grann, og kan lære masse av. Da er det Nå går vi liksom mot slutten, det går fort disse minuttene. Og da er det veldig stas hvis det noen som har lyst til å kommentere litt og si litt. Ja, vær så god. Jeg tror du må få en mikrofon, faktisk. Det skal du få. Hei, mitt navn. Mathias Danbolt, kunsthistoriker. Tusen takk for en kjempespennende samtale. Egentlig litt spørsmål til liksom, Nasjonalmuseet og til Snøhetta. Nå har vi snakket en del om hva nettopp Joar har bidratt til både museet her og til Snøhettas arbeid. Det kan være spennende å høre litt mer på en måte motsatt vei, kanskje. Hvordan har det samarbeidet, har det åpnet opp noen måter å gjentenke institusjonelle praksiser? For eksempel har samarbeidet, har det fått Snøhetta til å endre måter å jobbe på med andre prosjekter i forhold til ikke bare som materialekunnskap, arbeidspraksis, men også kompetansebygging. Jeg tenker dere har jo tross alt et navn som refererer til selvfølgelig det mest norske Dovre, ja. Som jo selvfølgelig også er et samisk område, selv om det har vært for norsket. Og Nasjonalmuseet også, på en måte, har dette samarbeidet med Joar fått dere til å gjentenke hvordan arkitekturmuseet fremover, ja. Og gjerne bakover, forholder seg til kompetansebygging, kunnskapstradisjon, og hvordan det vil endre praksis fremover. Ja, jeg kan svare først. Nå må jeg si at jeg er jo kurator, men det er ikke jeg som er kurator for den utstillingen. Det er Bente Solbakken sitter her. Men det er klart at når vi som museum har gjort dette prosjektet, så er det jo fordi at vi tenker at det er utrolig viktig å diskutere den samiske arkitekturen, liksom både nå, men også historisk. Da. Så vi ser på en måte på dette som en sånn første prosjekt, der vi både ønsker å få ilden, all den informasjonen i og liksom vise det frem. Og så har vi tenkt at, det er jo sånn som Joar sier, sant? Det er ikke liksom en sånn definerende ting, men at vi nettopp bruker det til å ha samtaler og diskusjon om hva det kan være, og som selvfølgelig en sånn start på en sånn ny tenkning av vår praksis. Da. Og det, da kan jeg virkelig anbefale morgendagens seminar, der vi liksom går litt mer i dybden på hvordan det samiske har vært forstått historisk. Da. Så det kommer til å bli veldig interessant. Mm. Jeg svarer på spørsmålet. Det har endret måten vi jobber på sånn. Det tror jeg nok ikke det har. Men det har vært et veldig bra prosjekt å jobbe på. Altså, vi har jo egentlig ikke... Vi har en metode som vi bruker på noen prosjekter, en sånn konseptutviklingsmetode, men den består jo egentlig av å hente inn så mye
information du kan finne i vilket som helst format du kan finne av vilken som helst betydning du tror det har så och så bearbeide det. Det som har endret det jo bare at vi har hatt en større gruppe med ulike bakgrunn fordi vanligvis og ulike på en måte erfaringer inn i prosjektet. Så jeg vil jo ikke si at det har endret liksom vår metodiske framgangsmåte fordi at vi det på en måte den måten vi jobber på. Ganske vi har egentlig ikke noe gjennomarbeidet metode for hvordan vi utvikler prosjekter. Vi begynner liksom litt på nytt hver gang. Så det vil jeg ikke si at det har vært, men det har vært et utrolig bra prosjekt. Og hva vi har bidratt med jo å tegne opp dette bygget og ha kontroll på arealen og organisering og distribusjon og alt sånne ting. Arkitektur, forming av arkitektur. Men så klart man blir jo litt klokere og litt mer, får litt mer erfaring og litt mer åpen og liksom enda mer nysgjerrig for hvert prosjekt man igjennom. Så på den måten har det jo absolutt, altså jeg som person, som medarbeider på Snøhetta, har jo virkelig lært masse og blitt mye rikere. Ivan og Gisle. Ivan heter jeg, og jeg landskapsarkitekt. Jeg har spørsmål til Joar, og det går på det offentlige rommet og møtestedet. Altså, jeg kommer jo fra bondelandet inne i skogen i Sverige, og der liksom gårdsplassen. Altså, når man kommer inn på gården, så det sånn semi-offentlig, og det møteplass hvor mange møtes og har sånn historisk møtes også. Og så kommer man liksom inn på kjøkkenet, og da man inne i private. Og når jeg i nord, så opplever jeg at det liksom veldig vanskelig for meg å forstå hvor jeg på en måte i offentligheten, og hvordan jeg går inn i det private, når jeg lager et veldig offentlig bygg. Men hva liksom, kan man si noe om den samiske arkitekturens relasjon til offentlighet og privathet? Hvor går de grensene, og finnes det, sånn, finnes det liksom noen fellesrom, historisk og i samtids arkitekturen, og hvordan forstår dere de, og hvordan har dere jobbet med de inne i bygget? Mange spørsmål, men... Ja, det et kjempeinteressant spørsmål. Og det handler med det du snakker om nå, og jeg vet ikke om jeg på en måte er riktig til å gi svaret på det heller, men vi har jo forskere som har jobbet ganske mye med akkurat de her undersøkelsene for til det, da. For eksempel Sunniva Skålnes som sitter her, som også skal gjøre et innlegg på seminariet i morgen. Hun har jo skrevet og gjort research, en PhD fra NTNU, som går direkte inn og undersøker akkurat de her forholdene til, mellom, ja, eller kanskje den samiske forståelsen av hva et hjem er, da, i det private rommet, i, i en utstrakt forstand. Og, men det er en av de tingene som jeg tenker på når jeg hører spørsmålet, det er jo det som handler om utmarka, da, og om liksom, metsi som et sånn samisk begrep, som en annen arkitekt også har skrevet om, Kjerstin Ure, hvor hun undersøker det her begrepet i forhold til ressursforvaltning. Da. Og det er jo en sånn utpreget kulturell forståelse i det samiske, da, at utmarka er en form for liksom, offentlighet og en slags sånn felleseid domene, som man også liksom, i mange generasjoner bak i tid har forvaltet og forholdt seg til ja, på den samiske måten. Ja, så men det her er en interessant diskusjon. Jeg tipper andre her som også har noen gode tanker om det. Gisle? Ja, det er veldig mye interessant som ble sagt, og som man kunne ta tak i, men jeg tenker på det liksom litt av det du var inne på, Joakim, at hva kan dette på en måte gi i en litt sånn større kontekst? Da? Så jeg tenkte, hvis man tenker på at vi bedriver mange av oss på en form for modernismekritikk, da, som jeg tror er en veldig nyttig ting å bedrive. Ikke fordi at vi tar avstand fra modernistisk arkitektur som sådan, men fordi at det er på en måte en kommentar til vår tid. Så tenker jeg at jeg kunne godt tenke meg å se dette prosjektet og hele Joas bidrag inn i diskusjonen. Du var inne om Doci som en ekstremt viktig ting som definerer samisk kultur.
det er jo kunnskap, altså at du skal bedrive den virksomheten, så må du ha kunnskap om materialene, og du må ha på en måte en liksom, total kunnskap om konteksten og konteksten av den konteksten det står i, som er en landskapsforståelse, og som er en materialforståelse, og som er en kan si, bruksforståelse, og så, for, og så videre. Så, den, så jeg tenker at det, det, hadde jo, det er jo på en måte en drøm at det kan få lov til å vokse inn som en del av kan si, den modernismekritikken som vi ønsker å ha da, i vår tid. Og da snakker vi jo om de store systemer og de økonomiske systemer og så videre. Så, så det var jo mer en kommentar da, men jeg vil jo bare understreke poenget at jeg tror det er kjempeviktig. Jeg håper at det fortsetter og kan liksom få lov til å ikke bare være en fantastisk utstilling, men at det kan på en måte gå inn i en større diskurs da. Sant. Er det noen flere som har lyst til å si noe, eller? Ja? Jeg har et spørsmål knyttet til materialitet, fordi dere snakker, har jo snakket en del om hva samisk arkitektur er og kan være, og da blir jo veldig fort materialitet og ressursbruk, og det er jo hvordan man utnytter materialene, det å utnytte alt, er et av mange svar da, ofte på det, som man også ser i andre arkitektkonkurranser om samiske bygninger, at det er ofte, mye av svaret ligger ofte i materialiteten eller materialbruk, og der ofte tre, bruk av tre er et slags svar i seg selv, fordi begrunnet som at det er et naturmateriale, så kan man jo også argumentere for at tre kan jo være så mangt, og bruk av tre er jo et slags symbol, men så er det også interessant å se hvordan det da brukes i konvensjonell bygningsarkitektur og prosjektering. Så mitt spørsmål er kanskje litt relatert egentlig til det Mathias spurte om. Hvis man skal lære noe av samisk arkitektur, hvordan kan man lære i forhold til materialitet og bruk av materialer? Hvordan kan man få det også inn i en konvensjonell byggebransje da? Og særlig her når det snakker om statsbygg, har dere noen ambisjoner i forhold til bruk av materialer i dette prosjektet? Vi har jo sett workshopen i hele dag, så det er et passende spørsmål. Veldig godt spørsmål. Vi har jo det, vil jeg si. Absolutt. Men det er jo det vi prøver å finne ut av nå, og vi er jo på forprosjektnivå. Det er derfor vi snakker så mye om det, da. Fordi vi har ambisjoner om akkurat nettopp det. Vi har jo snakket i dag om, om bruk av tekstil og skinn, og ja, ulike vev og ulike kunstformer. Og så har vi jo vi har ikke bare stein, eller vi har jo fått tak i masse, for eksempel forbrukte, masse skifer fra barneskolen i Alta, som, nei, i barneskolen der som rives. Så masse Alta-skifer, altså barneskolen i Kautokeino, som skal gjenbrukes. Men altså synes jeg er litt sånn innenfor da, å bygge opp noe som man har litt mye av. Så vi har jo snakket om mye ulike, du kan jo få lov å utdype det hvis du har lyst, men det er jo særlig liksom, vi har jo veldig, vi har jo en ambisjon om at når du kommer inn, så skal du møtes av en rikdom av en opplevelse, og føle deg liksom varme og litt sånn som føler det her. Ja. For hvis jeg får det til akkurat like bra, men det er jo på en måte, det er jo viktig, det er veldig viktig for oss, og vi har jo jobbet med, vi snakket med Heidi som interiørarkitekt i prosjektet, har jo jobbet med liksom, hvordan kan utvikle nye måter å farge tekstiler på i prosessen til kvadrat, sånn at i den undervannsrestauranten vår så har vi klart å liksom, lage, så tenkte vi kanskje liksom, kan man, eller kan man ha Ramona, hva heter hun, en kunstner som lagde de veldig fine, ja. Ramona Salo som ja, med, ja. Ikke sant, går det an å, allerede nå å liksom se om man kan liksom samarbeide med, eller, så det er jo ikke sånn at vi ikke, det er ikke bare tre, ass. Nei, men altså, det er jo en, ja, jeg synes det er et kult sted å starte da, ja. På det møtet i dag så var det som at vi kastet liksom ut veldig mange referanser i fellesskapet og potten liksom, og lekte med ideer og muligheter omkring spesielt vev da, altså mandalsgrener og
og avtisjale, altså de samiske ullsjalene som liksom veldig, veldig fargesterke og rike I sin materialitet. Ole Henrik her snakker veldig mye om den samiske luksus, og den ligger ifølge han litt I den her type materialiteten, den veldig sånn nære, taktile luksusmaterialiteten, sånn som det her for eksempel, som sånn det som håndsydd av siste håndgarva regnskinn. Og det liksom noe med den lukta og taktiliteten og hele følelsen av den det som ligger der da, som vi har lyst til å prøve å bake inn I bygget, men samtidig så det jo en total entreprise med et budsjett som ganske stramt allerede, og vi har allerede måttet kutte bort deler av det vakre tretaket fordi vi ikke har råd til det, så det liksom det blir noen utfordringer, men ambisjonene I hvert fall der da. Og det gøy å sitte I en sånn gruppe som med Snøhetta da, som hvor folk liksom, de har gjort det før, og det er en sånn skikkelig sånn vilje til å, ja. til å ville noe. Det digg. Så, bra stenstart. Ja. Og så mer penger. Mer penger. Ja. Mer penger. Jeg tror vi sier tusen takk, så det et litt fint sted å avslutte, for det på en måte... Det interessante det med tre og liksom den symbolikken som ligger I tre I norsk arkitektur. Det jo mye tre liksom og en sånn jeg opplever jo her at det en mye større rikdom enn I mange altså mange liksom samtidige interiører som liksom bare tre på en måte. Så og så tenkte jeg også at det er en sånn for å liksom komme tilbake til den installasjonen vi sitter I sånn, så tenker jeg at det I hvert fall for meg så den på en måte to ting. Sant? Den både en, sånn, en slags totalitet av ideer og tanker og bøker og informasjon, en sånn ressurs. Men så tenker jeg også at det også arkitektur. På en måte, sant? Det jo liksom litt det du sier til, at dette her som vi sitter I her, på en måte, det arkitektur. Og det liksom veldig verdifullt å si og oppleve. Da. Så det skal vi liksom... Si tusen takk for I år, at vi har fått lov å til deg to, til at vi at dere har vært med og liksom gjort alt dette for oss. Så da sier vi tusen takk for kveld. Og så håper jeg at dere som har suttet hjemme har kost dere også, like mye som oss. Og så I morgen klokken 11.30. Det riktig? 11? Klokken 11 I morgen. Så er det en ny samling her og en veldig, veldig fint program, så jeg håper mange kommer på det. Ja. Takk for I dag.